Okej, gutta, back with another. Null tid, null tull. Vi kjører på med ny react. Null tid der. Jeg kom hjem, så at Hagle og Staceman har puttet opp en ny låt. Og du vet vi må hoppe på den dritten der. Den forrige var en ill. Fucking man, den er bugda. Den var dritlettis. Det her er egentlig har lyst til å react til. Ekte går av shit. Og sangen heter Bevar Gaustad stasjon. Så det er ikke noe play on words her. Her sier de rett ut hva de vil. De vil bevare Gaustad stasjon av en eller annen grunn. Vi får lese under. Hva sier de? Hva sier de? Gaustad stasjon er et 140 år gammelt sveitser stilbygg. Tegnet av, dette er full historietimen, jeg håper jeg sovner allerede. Tegnet av arkitekt Balthazar Lange. Og stod ferdig da østre linje åpnet i 1882. Shit, jeg hadde på klikket. Den regnes som en av de mest autentiske stasjonene langs østre linje. Hva betyr en autentisk stasjon? Er ikke alle stasjoner ganske autentiske, med tanke på at de funker og går tog der? Og ingenting annet er planlagt bygget der den står. Ok, så vi skal bare rive det dritt der. Utifra bildet så ser den vel wack ut, er stasjonen? Hva bor stasjonen da? Bane Nord Eiendom er planlagt å rive den, men prosessen er blitt utsatt etter press fra Rakkestad Historielag og Fortidsminneforeningen Sarpsborg Rakkestad. Jesus Kristus. Okay, de gutta her har laget en låt om Gaustad stasjon. Jeg har hatt inntrykk av både Staceman og Hagle har bodd der en gang i livet, skjønner du? På perrongen der, så de har sovet en del netter på perrongen der, jeg har inntrykk av, så de føler det her er hjemme med dem, så det føler jeg, det føler jeg. Hvem er det som ikke har sovet ute en natt, liksom? Det føler jeg, ekte gate, odlending. Ok, men vi bare kjører på, så leser vi comments etterpå, det er null tid, null tull. Boom. Oh. Det var litt fett da. Blue. Der trap, boobies! Odlending gate! Ille bra på Gautestad, skal stasjon rives langt ifra. Nei, dette vakre gamle slottet skal ikke lages aske av. Et alvorsord fra gamle far, en perle ifra gamle dar. Oppussing er anbefalt, verneverdig kort fortalt. Først var det bare toget som forsvant. Nå skal de rive stasjon, dette kan ikke være sant. Vi preker klassisk sveitserstil fra 1882. Påkoblet godsus, det er jaguentes matri. Det der minner om sånn der når du hadde presentasjon på når du gikk på ungdomsskole. Eller du lagde en rap, du bare tok Wikipedia og lagde en rap. En sånn klein ass rap, fucking læreren hadde om røyking eller piss. Men det er lettest da, det er spa bit som faen, jeg digger biten. Åja, det varer bare i 1,5 minutter også, ja. Ok, da kjører vi på nå. Rive stasjon, ingen vil det. Denne kampen er vi nødt til å vinne. Et sted å henge og et sted å mingle i annen lokal perle her på østre linje. Denne stasjonen her er kultur. Et stoppested på en kul tur. Gult hus som er verneverdig kan ikke bli behandlet som et vedskjul. Jeg sier det rett ut, denne stasjonen her er gørbra. Pønt er opp på linja mellom Sarpsborg og Rakkestad. Jepp, for vi bryr oss mest om kulturen her på bygda. Ja, nå har vi sagt ifra, la stasjonen stå på Gautestad. Sko, sko, sko! Dope! Dope! Det verste er at han der Hagle rapper jo bra. Nei, Hagle er dritfett stemme, var det ikke da? Han rapper jo bedre enn de der gutta som faktisk rapper jo. Ærlig gutta, det gule bygget der ser som et helvete. Hva mener du, skal vi bevare det bygget? Det skjer jo ingenting. Jeg ser på bakgrunnen der. Det her ser som Romania i bakgrunnen her da. Hva faen? Riv det drittet der. Bygg noe dopere, heftig shit. Bygg en kløb, gutta. Hva med en bar? Dere reagerer på en bar, er det ikke da? Nei, men helt ærlig, det var fett da. Det var jo ikke så verst. Det var fett beat. Det var bare, det er litt sånn corny hva de rapper om. Men de digger Gaustad stasjoner, hva faen de kalte det. Det var dope. Det var dope det verste. Jeg synes Hagle hadde fett stemme. Han rappet bedre enn alle andre, gutta. Ok, la oss lese comments av deg, gutta. De har lyrics her da, men det var ikke så deep shit. Jeg tror jeg forstod hva de ville... Jeg forstod hva de ville si. Dette kan jeg stille meg bak 100% bevar Gaustad. Kong Halvor. Hvem er det? Er det kongen? Den stasjonen skal faen ikke løpe bort etter denne sangen. De der boneknølene skriver seg om utlendingen også. Ingen kan skrive her, ja. Bra sang, ass. Fint at dere lager sånne her sanger for å bevare stasjoner. Nei, det er kønn. Sier de stasjoner og sanger. Gjør alt for stasjon. Amma, derfor er jeg villig til borgerkrig på denne stasjonen her. Han høye karen er kanskje Norges beste rap-deliver. Det er ikke kønn. Det kan han der gønnefunn. Hva heter han? Hagle, hva han rapper dope, jo.
Ok, men folk sier spa shit, folk sier evig spa, og folk digger den jævla stasjonen her. Det virker som det fetteste sted i hele Norge. Dope! Men fett, det var det jeg hadde å si, hva skal jeg si? Gudda, hva skal jeg si? Ta i meg like, ta i meg subscribes, ta i meg fucking kjærlighet og alt det pisse der, gombis. Så snakker vi på. Skru.